Det er jo et knalltøft løp. Og det er jo noen fantastiske hester som vinner dette løpet. Det er mye mer stilig i Frankrike, og Prix d'Amérique er det stiligste av alt. I tillegg så er det det tøffeste løpet du kan gå i. Prix d'Amérique er jo verdens største stayerløp, som går på en helt spesiell bane i Paris, som heter Vincennes. Det er oppoverbakke på slutten av løpet, og har du brukt litt for mye til å begynne med, så får du det til slutt, som vi sier, og da er det tungt. De begynner jo med oppkjøringen tidlig eller i slutten av november, begynnelsen av desember, og så går jo Prix d'Amérique helt i slutten av januar. De går all in for å vinne det løpet. På Vincennes må du ha en hest som fremfor alt er sterk, og avlen i Frankrike har jo gått veldig fram de siste årene, når de tillot amerikansk blod inn i oppdrettet dem sist. Da jeg kom for første gang ned der i 86, det er noe av det verste jeg har sett. Der kom noen bryggerigamper, kaller jeg det, med hele selakammerset, fra doble busser og knebelegg og senebelegg og albubelegg og full pakke, og dunka opp og ned. Svære druetråkere, altså. Nå ser vi jo i dag hvordan gaten er på de amerikanske hestene. Altså, det er jo en vanvittig utvikling i avlen. Den gamle franske hesten har litt tyngre å jobbe med. Litt annen type hest, men det er ikke så mange av det gamle franske slaget igjen nå. Nå i de senere årene, kan du si, så har det jo vært flere fra Norden, da, spesielt svenskene, da, som da har vært med å kunne starte i de løpet, og da har det vært enda mer interessant å se på, synes jeg. Da. Elitloppet er liksom festen, og Prix d'Amérique, det er mer status. Prix d'Amérique er jo det ultimate kulturelle for hest. Det er så svært. Vincennes blir jo så stor da, i forhold til Solvalla og Bjerke. Og så går du ut på banen der, og så bare titter utover sånn. Og ser dette enorme anlegget, da. Det er flott å se både anlegget, hele arrangementet, og de fine hestene som kommer ut der. Den hesten som kanskje har vært verdens beste, alt i alt, det var jo Varenne. Han fikk ikke noe hjelp av kusken som satt der og herja og dingla og slang og hadde jo egentlig ikke plan annet enn å kjøre, og hesten som bare toga på. Encore 150 mètres de course avec Varenne qui mène avec plusieurs longueurs d'avance sur un Serge Gédé, Général Dipongo, avec Yves Sandman, Irozaka et Brassano. À 50 mètres de l'arrivée, Varenne très détaché de Général Dipongo, suivi d'un Serge Gédé avec Yves Sandman et Brassano, Irozaka. Kanskje den hesten som har imponert meg aller mest når det gjelder prestasjoner i Bilanik. Jeg synes det var veldig gøy å se Reddy Cash når han vant. Det var vel det ene året der som det var en del rundt familien og treneren Philippe Allaire, og det var mange sterke følelser i sving blant særlig de franske, og det var spesielt å oppleve det. Det er vel når Stig og Johansson vant med Queen L, kom helt ytterst i banen der, kom Sigans ut i banen der til slutt og kneip til akkurat siste biten. Det er vel det Prix d'Amérique jeg husker best. Tico var jo veldig spesiell. Han lå vel 20 meter foran hele veien og vant. Den har jeg jo kjørt selv. Så det var jo litt spesielt akkurat, for det var vel et år eller to etter at han ble solgt til Frankrike. Så jeg visste jo at den hesten hadde en veldig, veldig stor kapasitet. Og han var svær, så han trengte vel å få grodd i sammen litt. Og det, da han ble 5-6 år, det var da han virket 6 år, var det kanskje han virkelig slo ut i full blomst. Fourazi, Sikov! Sikov qui remporte Prix d'Amérique devant Fourazi, Quinel, Bruno Atou, Arnaqueur, 5e, fabuleux! Første gangen jeg var der nede og så, var det Moneymaker, eller jeg fikk se hendene. Det var helt utrolig stort, da. Moneymaker, sans incident, maintenant, va remporter ce 78e Prix d'Amérique en alliant donc cette victoire avec le panache également, puisqu'elle ne sera plus rejointe malgré le bel effort final du 12, Ludwig Oniva, victoire du 17, Moneymaker, le 12, Ludwig Oniva sur la deuxième, le 18, et puis le 3e. Nei, det er enorme minner.
enorme minner.